Da ser vi at Arild Barane har fått grønt flagg, og vi skal ha dagens pustepull. Så er han litt problem med å komme i gang, så går det jevnt og fint, og han skal kjøre opp farten. 62 meter hadde han forrige gang, dette der. Fine fart, 40. 50. Det er 63 meter og 40 centimeter. Wow. Resultatet var overalt, det vil si en meter og 10 lenger enn i kvalifiseringen. Ja, en greie start, går fort, jevnt og fint. 30 meter, 40 meter, 50 meter, 60, 70, så begynner det å bli tyngre, passerer 80, grever seg litt ned, skal han klare det? Litt i underkant av 90 meter, Gunnar Søyland. Ja, jeg ser at han fikk en fin start av i Bergene. Går en fin fart. Passerer 50, nå kommer vogner frem, passerer 60. Og blir det tyngre, passerer 70, det er 84 han må ha. Greien der, det kan se vanskelig ut. Der stoppte det på litt under 80. Og da viste det seg at Gunnar Søyland med 84,5, det var sterkere enn vi antok. Ja, dette går bra. Han er fine fart på 40 meter. Fine fart på 50, og så blir det tyngre her. Greier han 60? Ja, han greier 60. Der stoppte han. Litt over 60 meter. Odd Kjetil Bore. Da er det Kent Pallesen som skal trekke i kvalifiseringen. Så ble han nummer 3. Han har fått grønt flagg. Det høpper litt i starten, så kommer han fint i gang. Får opp farten, Ken Pallesen her. Passerer 30 meter. Passerer 40. Må over 60 meter merke. Oi! Der skaffte han seg en del arbeid, høres det ut for. Han prøver å trekke litt til, men pullet er stoppt. Godkjent lengde, 57,10. Foreløpig en annen plass. Da er vi klar med Geir Engelsvold, tredje deltaker, Superstandard 2400. Best i kvalifiseringen, får fine fart her, passerer 40 meter lett som ingenting, 50 meter lett som ingenting, så begynner det å bli tyngre, passerer 60, greier 70, og så blir det tungt, litt over 75 meter, 77 meter trekte Oddgeir Engelsvold. Da er Martin Køtta. Fine fart. Kan vi like den kjent i banen rett den opp. Må ikke komme ut forbi den kvite streken. Passerer 40. 50, det begynner å bli tyngre. Det er 3 tonn som seiler frem der og glemmer ned. Passerer 60. Så var det stopp.
på et par og 60 meter. Et flott pull av Martin Kjøtta. 62,10 var lengden på Martin Kjøtta. Vi er klar med deltaker 2 i standardklassen. Jan Ove Hauge kjører en Massey Ferguson. Har en stor mulighet nå. Når vi ser på hva han greide i kvalifiseringen, han må klare lite grann mer enn han klarte tidligere i dag. Så går han opp i ledelsen. Passerer 40. Så begynner det å bli tyngre. Det passerer 50. Det står om noen få meter nå. Men nei. Litt over 55 meter på Jan Ove Hauge, og Martin Kjøtta leder fremdeles med 62,10. Og da er det bare en mann som kan slå han, og det er Arne Kallberg. Grønt flagg for Arne Kallberg. Kjører Fiat. Fine fart i starten. Passerer 30. 40, 50, og det står om meter, det står om meter, han går på to hjul. Klarer han det? Passerer 60, åååååh! Det var på håret. 60 meter og 80 centimeter. Den klassen som triller inn her. Det kunne vi mest se på, de ble litt trimte. Klassen heter Superstandard 3400. Egentlig samme klasse, samme tyngde som forrige vi hadde, men disse traktorene er trimte. De kan i grunnen gjøre hva de vil med, de bare de ser ut som en traktor. Så var det grønt slag for Oddgeir Engelsvold, han kjører en Major. Av høy hastighet, han kjører fort. 40 meter, det går bare fortere og fortere, 50 meter, 60 meter skal vi få et fullt pull, 70 meter, 80, 90, han er 10 meter, åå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  Et flott pull, applaus til Oddgeir Engelsvold. 1,90,80 var lengden på Oddgeir Engelsvold. Et sterkt resultat, og lengre enn det han kjørte i kvalifiseringen. Vi kan sikkert si mye fint om Odd Erling Klingsheim. Men han har ikke de største framhjulene sitt. Der var det grønt lag for Odd Erling Klingsheim for Super 6. På fine fart kan han også, og dette må kjøre langt, 40 meter går greit, 50, fine hastighet, 60, nå blir det tyngre, 70, og den stoppte på ca. 75 meter, Odd Erling Klingsheim, Ford Super 6, vi skal få den helt nøyaktige lengden, 76 blank, på Odd Erling Klingsheim. Og da har vi igjen en deltaker i denne klassen, Kjell Nordmark. Grønt flagg fra Kjell Nordmark i Massien. Tar han det litt roligt i begynnelsen, så får han opp farten. 30 meter. 40. 50, så blir det tungt. Og girer med litt. Vippe 60. Så var det stopp. Cirka 65 meter. 63,60 var den nøyaktige lengden på Kjell Nordmark. Kravet for å delta i denne klassen det er at hverken fører eller traktor har deltoget tidligere. Så dette er nybegynnere. Og så vidt jeg kan se det an, så er det en John Deere-traktor som står klar nå. Føreren er Leif Gausland. Grønt flagg for Gausland.
kraftige traktor dette her. Kommer fint ut. Passerer 30. Ser bare ut som kruser litt. Passerer 50. Så putter det litt imot, opp mot 60, men den går forbi 60-merket. Det er enda litt å gå på. Den er seigen. Rett i underkant av 70 meter på Leif Gausland. Da er Jan Gunnar Undheim i gang. Ser ikke ut som han hadde noe problem med å finne hva gir han skulle ta. Det er fine fart. Går lett over 30 meter-merket. 40 meter går greit. Han må slå 67. Nesten opp til 70 meter. Der han er 50 og fine fart fremdeles. Dette går jo flott. 60 meter. Så blir det tungt. Kan han klare det? Ja, han gir på litt ekstra. Han klarer det. Han går forbi 70 meter-merket. Og... han stopper enda ikke. Han har enda litt å gi på. En seig puller dette her. Han går over 80 og enda kjører han på. Kom igjen! Og så er det... Så var det stopp. Et kjempepull av Jan Gunnar Undheim. Glimrende debut! Så var det grønt lag for Tommy Stangeland. Han har en stor oppgave framfor seg. Han må langt for å vinne her. En fine fart ut i start. Det valgte et litt lågt i. Ja, det kan se noe vanskelig ut dette. 40 meter. Så blir det tyngre. 50 meter. Opp imot 55. Ja, han er litt til inne. Og så var det stopp på ca. 58 meter for Tommy Stangeland. Og da vet vi at det var Jan Gunnar Undheim som blir vinneren i denne klassen Norge. Da er Magne Dobland klar. Høpp og danse litt i starten, og så får han skikkelig klem på det. Her er det gode fart på vogna. Litt på 30. Så gir han. 40 går bra. 50. Og så kommer vogna med full tyngde. Han greier 60. Så han greier 70. Der var det. Nå begynner det å bli skikkelig røyk her. Traktorene er store. Det er vanskelig å vurdere hvor sterkt det pullet er før vi får en av de andre deltakerne. I underkant av 70 meter var det. 69 blank noterer vi på Magne Dobland. Og neste deltaker er Børge Salte. Da er Børge Salte i gang. Kan han tukte 69 meter som var lengden til Magne Dobland? Det ser ut til å gå veldig flott. Passerer 50 meter på Børge Salte. Fremdeles går det fort. Passerer 60. Så begynner det å bli tungt. Han ser merket der. Og det er en centimeter om å gjøre. Og slo han den. Det kan ikke jeg se herifra. Det er utrolig jevne konkurranse i superstandard. Ja, det står om 20 centimeter. Børge Salte trekte 20 centimeter lenger enn Magne Dobland. Og spørsmålet er da om Odd Terje Friestad kan greie 70 meter. I så fall så har han vunnet. Da er Odd Terje i gang. Fikk en veldig lett start. På stor fart. Ser ut som han har gjort et godt kjøp med nye traktor, så kan man litt langt ut og rette han opp. Passerer 50 meter, så blir det tungt. Passerer 60, han er veldig langt ute i banen. Det kommer til å stå meter, og så spinner han. Der var det stopp. Odd Terje Friestad endte litt over 65 meter, og da ble det... Seier i denne klassen til Børge Salte og Magne Dobland på annen plass og Terje Friestad på tredje. Og
Nå er vi oppe i 5850 kilo som de skal drikke. Og da skal vi få inn en ny klasse. Vi går opp ett tonn. Vi vekter på de som kommer nå. Det er superstandard 5400, og vi skal ha fire deltakere. Den første så kommer trillene inn her, Jone Bergene. Så kommer Bjarne Kallberg, Paul Haaland og Sigve Dahl. I denne klassen er det en spesiell konkurranse i tillegg. Det er to naboer som kører her. Men førstemann som skal ut, det er Jone Bergene. Han fikk grønt flagg der, kjører en Ford. En fra Rød. Skal ha naboen sin ut senere, så her må du gi på noe kraftig, Jone Bergene. Og det ser ut for han gjør han en fin fart her. 6 tonn er det nesten i vogna som nå er snart helt fremme. Han passerer 50 meter lett, så blir det tyngre. Han passerer 60, så ble det veldig tungt. Og der stoppte han rett over 60 meter. Det var Jone Bergene ifra Rød. 60 meter og 90 centimeter er det som Bjarne Kallberg nå må slå. Ja, Åge, du er klar med en ny mann, men det er en ting vi kan lure på når vi ser disse traktorene her. Hva er vær å bruke de til når de ikke kjører traktorpulling med de? Da er vi klar med Bjarne Kallberg, som kjører Valmet. 200 hester, klare favoritt i denne klassen. Men han må over 70 meter, men det er vel mulig at vi nå kanskje skal prøve oss på et fullt pull. 40 går lett, så kommer vogna. Snart helt fremme, og dette blir tyngre. 60, og så skjer han ut av banen, greier han å holde seg inn forbi. Der var det stopp, litt under 70 meter. Da er kanskje denne klassen litt jevnere enn det vi hadde trodd. 67,50 var lengden på Bjarne Kallberg, og den neste som skal kjøre er Paul Haaland. Da er vi klar med Paul Haaland med sin Kais. Paul får en fin start. Kjører litt roligere tempo enn det de andre gjør. Passerer 30. Passerer 40, så må han styre litt inn i banen. Om ikke Paul hadde så mye stemme, så har jeg i hvert fall traktorene. Foreløpig går det greit. Skal vi få en sensasjon her? Han passerer 60. Kan han klare et par med? Oi! Et flott pull av Paul Haaland. Det var grønt flagg. Så er vi i gang med den siste traktoren i superstandard 5400. 30 meter gikk lett av hans høye fart. Han må over 67 meter, så er det første plass. 50 meter. Ja, det blir tungt. Det blir tungt. Det ble litt under 60 meter på Sigvedalen. Og dermed en fjerdeplass i denne klassen. Da skal vi ha 2950 kilo i vogna, og vi skal ha inn dagens nest siste klasse. Folkens, ta imot superpuller 4400. Nå skal det skje mye spennende her. Det er spennende vi har altså her to helt nye pullere. Vi har Styggen med Martin Moy, og vi har Baldrian. Det betyr, der var det grønt flagg for Styggen og Martin Moy. Ja, den så kjapp ut. Her går det unna, folkens. Her er det bare full fart. Og så er vogna helt fremme. Her får vi full pull. Fullt pull på Styggen og Martin Moy. Glimrende!
Nå gjør Baldrian seg klar, han har øyeblikk klar fremdeles, så ser vi ingenting til museumspower. Men nå skal vi finne ut litt om bredden i denne Superpuller 4400. Er den klassen så spennende som det kan se ut på papiret? Tor Håkon Hognestad er klar. Skal vi få et fullt pull til? Denne heller aldri vår reaksjon. Der setter han i gang. Rykker litt i starten. Den pulleren der, den røyker godt. Og så får han opp her. Det er fullt, fullt glimrende. Gratulerer til Baldrian. Vi kan jo også nevne at det skal kjøres to omganger her med disse pulløste klassen. Vi skal ha en enda større klasse. Museumspower er altså gått ned en klasse. Det store målet i år er Europamesterskapet, da skal de faktisk ned en klasse der. Nå er det bare en ting som er godt nok for Trond Nedrebø, og det er full pull. Styggen klar i det andre forsøket. Ser ut som det er veldig mye å gå på. Får opp veldig fine fart. Passerer 13 meter, 40 meter, 50 meter. Nå blir det tyngre. 60 meter, 70 meter. Der var det stopp. 74 meter og 80 centimeter. Det blir en utfordring for Baldrian og museumspower. Nå er han i gang, grønt lag. Gode fart i starten her, han er på verden. Han går forbi. Han er over 80 meter. 80 meter. Kjempetrekk av Baldrian, som er en supporterklubb der borte på langsiden. Ja, samme hore så hadde det vært litt problem for museumspower. Det var faktisk bensintilførsel. Trykket er nå sett skikkelig på. Og museumspower må altså over 80 meter. Vinneren heter Baldrian, kjørte 80 meter i andre omgang. Tor Håkon Hognestad. I denne klassen skal vi starte med 4450 kilo i vogn, og det er det samme som vi hadde i andre årgang i Superpuller 4400. Nå er vi klar med Peder og Tore Undheim i første pull. Det går veldig bra. 40 meter, 50 meter, 60 meter. 70 meter, 80 meter. Nesten 90 meter, Peder og Tore Undheim. Grønt lag, Mad Max er i gang. Og her går det fort, jeg legger inn nytt gir. Passerer 30, 40. 50, 60, han er litt langt ute, 70, 80, klarer han fullt,
Full pull, Mad Max, Alf Jarle, Bergene. Så spørs det hva Obelix og Leon Stangeland kan utrette. Full pull er selvfølgelig målet etter at Mad Max hadde det. Grønt flagg, med i gang! Ja, Obelix ser fryktelig sterk ut. Høy hastighet, 40 meter. 60 meter, 70 meter, så begynner det problemene. Kan en greie fullt, og litt under 90, litt under 90 meter. Lengden på Obelix er 90 meter. Dette var første runden, nå skal de kjøre en gang til, og etterpå skal vi ha en oppvisningskjøring med museumspower. Peder og Tor Rundheim i første forsøk hadde han 88,40. Og der har han grønt lag. Det er samme vekter i vogna. Fine fart. 30 meter. 40 meter. 50 meter. 60. 70. 80. Ja, det blir lenger denne gangen. 90. Og rett over 90 meter, en forbedring. Det betyr det blir en veldig spennende kamp mellom Peder og Obelix. 92 meter var lengden på Peder og Tor Rundheim. Obelix hadde 90 meter i første pullet, og må ha lite grann over 90 meter for å gå forbi Peder og Tor Rundheim i samme drage. Kjører litt forskjellig denne gangen. Har jeg virkelig fått opp her. Det går imot fullt pull. Litt som ingenting. Glimrende! 5450 kilo ligger der i vogna, og det er Mad Max som skal kjøre først. Grønt lag på Mad Max. Alf Jarle Bergene, 5450 kilo i vogn nå. Atskillig tyngre denne gangen. 40 meter. 50 meter. 60 meter. 70 meter. Fremdeles her en del å gå på. Han vipper 80 meter, og så stopper det opp. Litt over 80 meter. 80 meter og 75 centimeter var lengden på Mad Max i finalerunden. Der fikk han grønt flagg, Obelix. Og det blir et pull her. Og han danser inn til et pull. Hei! Glimrende! Det var masse problem, men han nådde det akkurat så vidt. Og så trekkte han pull. Og det var Stangeland. Gratulerer! Dramatikk helt til slutt, men en verdig vinner. Trond Edrebø, museumspower, 5450 kilo, det samme som Obelix trekte fullt på. Det var det grønt lag. Trond Edrebø, det går bra. 30 meter, 20 meter, 40 meter, 50 meter, 60 meter, 70. Museumspower. Full applaus for museumspower, Trond Edrebø!
kjørstandsmessig, og leier limousinen rimeligere enn du kanskje tror. Kjørstandsmessig, ring PO Executive 04 65 51 76. Ja, kanskje jeg kunne hjelpe deg med... Ja, hold den. Ja. Oi, den var lang. Kan du kutte den der? Er det snabben som stikker opp der, hadde jeg? Girstangen? Ja, den kan du bare fjerne, det har jeg ikke noe bruk for. Ja. Veldig bra dette her, du. Bare du kan ta så spissen litt foran, så blir det lettere for meg å treffe garasjen. Hvor mange hester har du her, da? 150. Det er litt lite, du. Vi sier 300, vi, og så leverer du på torsdag. Umulig når det gjelder bil. Fullt mulig når det gjelder PC. CNET lanserer sin egen PC, satt sammen i Norge nøyaktig slik du vil ha den. Sometimes two wrongs can make everything right. Johnny Depp, Mary Stuart Masterson and Aidan Quinn. Benny and June. Nå er den nye katalogen fra HTH Kjøkkenforum kommet. Den er full av praktiske, vakre og moderne kjøkken, bad, garderober og tilbehør. Her kan du bla opp og se nyhetene, fargene, utvalget og ikke minst de lave prisene. Hos Midtbøbelagersveien kan du se de forskjellige kjøkkenene, badene og garderobene og tilbehøret i utstillingen. Her får du også hjelp med planløsning og fargesammensetning. Og selvfølgelig får du med deg den nye kjøkkenkatalogen, helt gratis. Midtbøbelagersveien, velkommen innom. De møttes på en reise over land og jord, og dette var for lenge, lenge siden. De skulle ikke hjem, de skulle ut og følge frem et spor, til ukjent plass på hemmelige stier. Så møtte de hverandre i en gammel rød kupé, og reiste enda lenger enn du kan med en for fornuft og vest for tida. De møttes på en reise møttes ho og han, og reisen gikk gjennom strågul sånn. De reiste i hverandre, og de reiste i et gammelt land, der ingen tror på høsten før den kom. Velkommen til Mandag Handelslag. Godt vareutvalg. Se våre fine avdelinger med ferskvare, frukt og grønt. Vi har trivelig betjening, god parkering, og sist men ikke minst, du får medlemsbonus på varekjøp. If you don't watch, you won't know what you're missing. Sliver.